Me treft es på ein fest i Gullsvik, der gamle krøten lik så blank. Det var så varm i hjerterota, hun var så fin, hun Birgit Lin. Vi ging selde bøker, slik trefte han og Birgit Lin. Da jeg vakna dagen etter, det var like etter at solen hadde steget opp, fann jeg en brevlepp med håndskriften en Birgit. Der skrev hun at hun for alt i verden ikke ville gjøre med noe ilt, men hun hadde vært en hugtikinn i natateren med svart krullet hår. Så nå går jeg og svivende ved krøderen, der er jo Birgit brukt å gå. Og det like før jeg kaster meg på vattnet, for jeg greier ikke å leve ut av Birgit Liv. Og hadde stakk og Sylvie.